Maria Hjertner, det blir seier 33-26. Gratulerer med seieren. Jo, tusen takk. Takk. Du sitter på benken i første omgangen, men andre omgangen så får du komme inn og spille hele omgangen. Hvordan var det? Det var kjempedeilig. Det var veldig deilig å bli svett og sliten på kamp. Så det var kjempeartig. Og når det blir seier også, ja, det blir bra. Hvordan meldinger får du før du går ut på? Hvordan oppgave skal du gjøre? Hovedsaklig forsvaret da. Vi hadde et mål om å slippe litt mindre enn det vi gjør da. Det var, og det der vi jobber mest da, så hovedsaklig forsvaret å jobbe, sette der og så ta med det fremover. Så det var det som var sagt. Men du får faktisk noen skåringer fremover da. Det var artig. Ja, jeg gjør det. Ja, det var artig. Det var kjempegøy. Det var det. Det var vel fire så vidt tært. Det er vel ikke så... Ja. Det du skårer så mye mål, eller? Nei, det går noe litt opp og ned, da. Men når jeg får stå en hel omgang, så synes jeg nå det... Det må såpass se. Ja, når jeg får spille 30 minutter, så er det greit. Det har vært for noen dager siden offisielt at du forlater Byåsen etter sesongen. Ja. Når var det du tok avgjørelsen der? Det var vel... Den var det mandag det kom ut, så det var vel på mandag bekreftet det, da. Så det var... Ja, mandag. Ja, for en uke. Hva som er begrunnelsen for det? Det som jeg har sagt tidligere, at det er på grunn av lite spilletid, da, er det. Så jeg har vært gjennom sesongen her, og så er vi jo tre høyrebacker, egentlig tre veldig bra høyrebacker, som det har konkurranse, og ja, og så da, etter å ha suttet litt, varmet benken litt, så ja, jeg har lyst til å prøve noe nytt da. Så selv om det blir veldig rart og veldig trist å forlate gjengen her, som jeg har blitt veldig glad i, så... Ja, så kommer jeg sikkert vekst på det, og det blir, jeg håper det blir bra. Ja. Du kjemper jo mot Silje Våde og Moa Høgdal, først og fremst på høyrebacken. Men når du kom til Byåsen for tre år siden, så var situasjonen da for din del? Ja, da var jo ståa ja, helt annerledes, da, kan jeg si. Det var, jeg kom inn fra første divisjon og hadde med seg veldig god selvtillit derfra, fra Selbu. Og hadde med meg flere lagvedemmene mine, som gjorde at jeg trivdes med en gang, kom rett inn i gruppa og... Og så var det jo Silje som heldig å røkke forskåret, så var det jo bare meg. Så jeg visste at når jeg kom på kamp, så skulle jeg spille, og jeg skulle være ute der og slåss i ja, ganske mange minutter. Så da, vet ikke, det går, da har jeg ikke høye skuldre, og ja, hadde veldig god følelse. Det gikk så bra fra start, og da tok jeg meg med den fra kamp til kamp til kamp. Og så, ja, så gikk det veldig bra, da, og det var veldig gøy. Så det, også, ja. Ja, at det gikk veldig bra, er vel ikke noe tvil om, for du har vært kåret faktisk til årets nykommer den sesongen. Ja, det. Og så har du kåret til årets unge spillere på NISO-prisutdelingen på, ja. Der også. Det var veldig morsomt. Ja, det var kjempestas. Det var veldig overraskende. Jeg hadde ikke trodd det i det hele tatt. Så jeg var helt ny og uerfaren og alt. Så det var kjempeartig, og det, ja, det satte jeg stor pris på. Men nå skal du altså til Larvik, og neste hjemmekamp, det er mot Larvik. Hvordan blir det? Ja, det blir jo kjempespesielt. Det blir veldig artig, da. Og nå er jeg jo Byåsen-spiller, så nå vil jeg jo slå dem. Men det blir jo litt ekstra spesielt, det blir det. Larvik-treneren, Moen, han har sagt at du er en juvel. Hvordan er reaksjonen din på den beskrivelsen? Nei, det er jo veldig stas å høre det, da. Aldri blitt kalt det før. Så det var nytt, og det var... Det viser jo at kanskje treneren har tro på meg, da. Og det satte jeg veldig stor pris på. Mm. Så det var veldig hyggelig å lese det, da. Var det. Men du flyttet altså nedover til sommeren, ble det? Ja, det gjør vel det, ja. Mm. I juni startet jeg kontrakten. Så ja, litt, ja. Så det blir veldig lunt, da. Mm. Men blir det at du kommer tilbake til Byåsen noen gang, eller hvordan tror du det fremtiden vil bli? Det er helt umulig å si. Men jeg er jo trønderjente, så... Men nå, så lenge vi er tre høyre, eller vi har to høyrebacker, så er jeg Larvik-spiller fra 1. juni. Mm. Så vi får se, det er helt umulig å si. Men det kan vi ikke se bort ifra det. Men at Larvik mister mange av sine beste spillere nå, hvordan ser du på den situasjonen? Nei, jeg har jo fått med det, og det er veldig synd for et så toppklubb og så god klubb, men for min del så handler det mest om å få spillet til å utvikle meg, og for meg er det viktig å trene den fortsatt, og det er en og en flere som har skrevet under kontrakt og skal fortsette, så de har noen bra, de som har skrevet under er jo bra spillere. Så jeg er ikke noe redd for at jeg ikke skal få noen gode medspillere i hvert fall, det tror jeg nok, og det tror jeg er sikker på at det løser seg. Ja. Og til neste sesong, når Larvik spiller mot Byåsen, hvordan blir den situasjonen?
Nei, det har så langt jeg ikke rukket å komme. Det er så spesielt nok å møte Larvik først, så... men det blir sikkert veldig rart å komme på gamle hjemmebanen. Det ser jeg for, men så langt har jeg sagt ikke. Det blir en stund til enda. Da sier jeg bare takk for intervjuet, lykke til i Larvik. Tusen takk!